dag skal vi teste NIO ET5 og Tesla Model 3. Hva driver du med? Jeg jobber. Du er på jobbskygging. Han heter Ludvig, jeg er på jobbskygging, men han skal jo ikke være med på filmen. Men han har for så vidt rett. Vi skal teste NIO ET5 mot Tesla Model 3 Long Range. Og som du ser, disse bilene ser nesten helt like ut, og de har veldig mange like spesifikasjoner. Og det er jo akkurat det alle spør seg om. Hvem er best? Derfor så skal vi teste rekkevidde, ladehastighet, komfort, kjøreegenskaper. Men første runde, vi må avgjøre hvilken av de to bilene her er den som er raskest. Ja, og nå står vi jo faktisk på den store go-kartbanen på Rudskogen, og den passer faktisk godt til biler også. Og dette er ganske spennende, fordi den her har jo et overtak på hestekrefter, men den er jo også blytung i forhold til den bilen her sånn. Nå står jo den også på vinterhjul, det er jo ikke akkurat noen fordel, men nå får vi i hvert fall testet kjøredynamikk. Det får vi gjort, selv om kanskje tidene får vi ta med en liten klype salt. Og så skal Rune kjøre begge bilene, sånn at det blir samme sjåfør, så blir det mer riktig. Klar, ferdig, gå! Tesla Model 3 veier jo ikke mer enn 1840 kilo, og er jo egentlig lynrask. Og her har du jo den raskeste modet har du jo som standard. Du trenger ikke å aktivere noe. Selv long-rangen er jo egentlig veldig kvikk. Og Model 3 har jo alltid vært veldig lettkjørt, veldig oversiktlig, lett å kjøre. Kjører jo på en ganske trang bane her. Vi kommer allikevel opp i en 115 km i timen her, så det er jo lynrask. Veldig enkel, fin og balansert å kjøre denne bilen, og der kommer vi i mål der omtrent. Jeg synes dette her var en trivelig opplevelse. Er du klar? Klar, ferdig, gå! Dette her gikk jo veldig mye bedre fra start, men å fy! Så tung denne bilen her. Men nå kjører vi også på vinterhjul. Så det her hadde jo selvfølgelig vært mye bedre, merker jeg, på sommerhjula enn det er her. Han veier vel faktisk en 500 kilo mer, og det skyldes jo også litt at det her er den største batteripakka, 100 kWh. Men det reiser jo... Nei, jeg merker det at han holder en veldig mye effekt. Føles mye mer langsom affære, og han skal ikke si at ESP-systemet er dårlig her, for det griper ikke så ubehagelig inn her, men det er en helt annen kjørefølelse på det greiene her. Her sklir vi mye mer. Her er det jo også Brembo-bremser som skal stoppe denne bilen her på en par og 30 meter, visst nok. Det får man jo heller ikke testet på vinterhjul. Hva tror du tida ble? Veldig lang skygge. Jeg er på jobbskygging da. Hva ble tida? Hva tror du? Dette tror jeg ganske mye saktere. Tipper en nesten 20 sekunder, eller i hvert fall en 15. Nei, der tok du feil. 4 sekunder saktere. 4? Jøss. Der kan man se hvor forskjellig følelsen er i de to bilene. Det var overraskende bra. Med sommerdekk så kunne dette her vært veldig gøy å sett hva dette her kunne ha blitt. Her overrasket NIO meg faktisk i forhold til hva jeg følte. Fra 2021 så fikk jo Tesla Model 3 elektrisk bakluke. Så nå skal vi se hvor god plass det er. Men i all verden, hva driver du med her? Du skal skygge, du. Ja, da prøver vi igjen. Den har jo en litt dum bakluke. Vi skulle gjerne ønske at dette var en kombiluke. Det er det ikke. Men god plass er det i hvert fall. 35. 35. Får vi en 85 liter her. En 130. Det var jo god plass rundt i kofferten i stad. Og det er enda bedre plass her. Men da har vi en liten 35 der også, og der kan du også putte ned i masse annet. Ikke nok med det. Tesla har jo skjønt frunk. 35 der også.
Man har jo selvfølgelig 40-60-delt baksete. Skulle jo gjerne ønske vi også hadde skiluke. NIO har ikke oppgitt bagasjeromsstørrelse i ET5, men vi får se hva vi fikk oppi. Litt irriterende at de har plassert knappen for bagasjeromsåpne til siden for kameraet. Jeg blir forvirret hver gang. Men, vi kommer oss inn. Her fikk vi plass til 35 liter og en 35 liter til. Og så klarte vi faktisk å klemme inn en 130 liters koffert og en 85 liters koffert her. Og så under gulvet her, så får du ikke særlig plass til mye. Her er det knapt varselskilt, trekantskilt og en liten sånn dekkreparasjonspakke. Baksetene er nedfellbar, delt 40-60. Ikke skiluke, og dessverre ikke mulighet for å åpne fra her inne. Og så for øvrig så er det en liten 12 volts uttak her. Foran i NIO ET5 så finner du hverken hvordan du åpner den. Nei, men Sånn, vi måtte dra i spaken 2 ganger inn i bilen. Her foran i NIO ET5 så finner du hverken Ludwig eller Frunk. Ja. Nei, det var ikke noe. Slutt å skygge. Tesla Model 3 begynner jo å bli en gammel bil, og det er ikke store forandringene på den heller. Skal jo ha blitt litt bedre støydempa, og så har den jo fått elektrisk bakluke. Ellers så er den jo helt lik inni. Det er jo spartansk. Men han har jo kanskje den beste skjermen i markedet. Veldig bra oppløsning, veldig kjapp, veldig enkel å bruke. Stemmestyringen er jo også kanskje den beste. Du kan jo nærmest legge inn hva du vil av ønsker, og du får de rette svarene. Så har du jo markedets beste midtkonsol, vil jeg nesten si også, med 2 ladeplater. Kjempestort rom her nede. 2 koppholdere og et gigarom der også. Så ser den jo kanskje litt sånn stusslig ut med veldig enkelt design av ratt, men faktisk de 2 knottene, de gjør at du kan ta det meste av betjening uten å ta sikten fra veien, for det er jo ikke stort å se på her nede. Så har vi setene, de ser veldig stusslige ut, men det er myk stopping i dem, og selv om det er ganske kort sittepute, så merker ikke jeg noe spesielt til at jeg mangler noe særlig støtte til lår. Og du kan justere dem sånn som du vil, og ikke minst så sitter man passe lavt. Du skulle selvfølgelig gjerne sitte litt lavere, men helt ok. Men hva synes du om bilen her, Ludvig? Jo, vi har jo en Performance hjemme, og til å være den billigere versjonen av Performance synes jeg den er god. Den er rask, leken, fin og funker som en familiebil. Den kunne jo selvfølgelig blitt litt raskere og hatt track mode, men hvis du er en familie som ikke kjører så gris og kjapt, så synes jeg den her er fin. Det her kan jo bli biljournalist, dette her. Det er drømmen det da. Behold fokus. Ja, takk for den beskjeden der. NIO ET5, interiør- og kjøreegenskapet. Ja, første jeg kan nevne er at med en gang du setter inn i bilen, så merker du at her er det ganske god plass. Det er veldig lyst og trivelig, spesielt med dette lyst syntetisk skinninteriøret. Og så har det et stort panoramatak som slipper inn masse lys, som gjør at det blir veldig, veldig luftig og trivelig interiør, rett og slett. Da er det litt rart at hvis jeg skal klage på én ting, at jeg sitter så innmari høyt. Jeg er 1,88 høy. Jeg ser som en tredjedel av synsfeltet mitt er borti toppen av frontrute i det takbjelket her. Og det synes jeg er for dårlig. Jeg skulle gjerne fått sete en 3-4 centimeter lavere. Men det er veldig god støtte i setene. Det er god korsryggjustering, og så er det ganske bra sideveisstøtte. Og det trenger man, for den bilen her er faktisk ganske kjapp. Den har 490 hestekrefter, 700 newtonmeter, så den er råsterk. 0-100 går på 4 sekunder. Så den
skyve unna ganske kraftig når du vil, men da må du sette den i Sport Plus-modus. Du har 4 kjøremodus som du finner ved å trykke her i midtkonsollen. Du har Komfort, Øko, Sport og Sport Plus. Så som sagt, du må være i Sport Plus for å få tilgjengelig alle de hestekreftene som den bilen her har. Når du begynner å presse bilen, apropos å kjøre litt aktiv og litt hardt, du merker at ja, bilen veier litt over 2,2 tonn, og den oppleves ikke akkurat som noe sånn banevåpen, kan du si. Den litt sånn lubben i følelse. Jeg merker også at respons fra rattet ikke så kvikk som jeg skulle ønske det. Men i Sport Plus-modus så strammer styring opp, og så får du kvikkere gassrespons, som sagt, som gjør at du får en litt sånn opplevelse av å være i en sportsligere bil, uten at bilen egentlig har blitt det, bortsett fra at det går litt fortere unna fra 0 til 100 og sånn. Det veldig rendyrket og minimalistisk interiør. Her det relativt rendyrket for alt av knapper og så videre. Det eneste du har som sagt, der du kan velge kjøremoduset og girspaken her. Ellers så alt å finne av det du trenger via infotainment-systemet. Du har et stort skjerm her, berøringsskjerm, og så har du da en liten display til føreren foran her. Her i midtkonsollen så har vi trådløs lading til en mobiltelefon, og så har vi 2 koppholdere. Vi har ganske stort lagringsplass mellom setene, som du for øvrig kan åpne fra begge sider. Og inni her så det USB-C og USB-lading. Og en ting til som jeg synes fryktelig irriterende over tid, det all den konstant masing fra overvåkingssystemene i den bilen her. Den forteller meg hvis jeg kjører bare noen få kilometer over fartsgrensen, hvis jeg kommer litt for tett på midtlinje for eksempel, og så videre. Og ja, det fint å ha de sikkerhetssystemene i bakhånd, men når de så følsomme, så blir det bare kjedelig, og du blir bare fristet å skru av alt sammen. Og da kan det like godt la være å ha det. Så i oppsummering, Nio ET5, den mer GT-komfortcruise, kan du si, en rendyrket banebil. Jeg ser for meg at en familie på 4, kanskje 5, det litt lite bagasjeromsplass til det, kan ha det veldig fint på langtur i den bilen her. Oi, her det litt småtrangt. Jeg får ikke føttene under stolen hvis den foran har sete i laveste posisjon. Knærne går akkurat ikke borti. Jeg 1,89 høy. Som du ser, 0 lårstøtte. Sitter jo nesten i fosterstilling. Men det god takplass, takket være at vinduet går helt ned bak uten takstolpe. Har en midtkonsoll med 2 koppholdere. Helt flatt gulv. Og Tesla har jo fjernet på en måte bånden av midtkonsollen, så jeg sitter jo faktisk for en gangs skyld best i midtsetet. Og her har du 2 USB-C og ventilasjonsdyser som styres forfra. Veldig skrå taklinje på denne bilen, så du må krype godt ned når du skal ha ungen inn i bilen. Men når den vel inne, så det faktisk grei plass til barnestolen. Du må bare sette stolen litt fram når du skal sette det inn. Veldig enkelt å komme til de 2 Isofix-plassene baki, ingen foran. Og faktisk så det ikke så halvgæren, nå har vi ikke med målebane i dag. Ikke så gæren plass mellom setene heller. Til en foroverlent så det egentlig ganske god plass. Bakseteplass i Nio ET5. Litt trangt å sette meg inn i, som nevnt. Litt liten døråpning her. Jeg stanger hodet mitt i takbelket her. Sikkert mye på grunn av panoramataket. Veldig god plass til knærne til setet foran, som stilt inn til min høyde. Men jeg får knapt tærne under setet foran. Her har vi armlen i midten med 2 koppholdere. Flatgulv som vanlig. Og så har vi 1 USB-C-utgang, ikke 2. Det litt uheldig det. Så man skal sette seg i midten. Her sitter jeg jo som voksen alt for høyt, og her faktisk hodet mitt bort i selve soltaket i glasset. Ta en titt på barnesetene bak i ET5. Nei, men Ludvig, ja, det plass til deg, men nå må du ut. Barnesetet i Nio ET5.
her går det greit. Setet er stilt inn til meg, som er 1,88 høy. Litt trang åpning her, så når du skal inn og sette på selet på barnet, så er det litt dårlig plass. Men bilen er over 1,80 brei, og i midten her så får du faktisk plass til en ungdom. Fremovervendt så er det god plass, og så er det 2 Isofix bak, og ingen foran. Ladeopplevelsen er jo totalt forskjellig på de 2 bilene her. Når vi setter inn laderen på Tesla, som har sitt eget nettverk, så starter den faktisk på 250 kW, men kurven, som du ser, den daler jo veldig fort, og på slutten så er vi jo nede i 50 kW, så der kan det være greit å koble av ganske tidlig. NIO har jo sitt eget ladenettverk, så hvis du rygger inn i garasjen der, så har du jo byttet batteri på 8 minutter for ET5 sitt vedkommende. Men hvis du setter den ved en hurtiglader, så går det ganske sakte, for maks ladehastighet er 126 kW. Riktig nok så holder den en helt flat kurve til han har passert 50%, men ladetida der fra 6 til 90 så brukte vi 53 minutter, mens vi brukte 44 fra 3 til 90 på Tesla. Ja, Rune, det ble faktisk ikke like tett som vi hadde trodd. Nei, de ligner på hverandre, men de er veldig forskjellige, de 2 bilene. Det er de absolutt. Altså, hvis vi tar en ting om gangen, kjøreegenskapet. Ja. Lett, snerten, rask, veldig direkte, er jo nesten som å kjøre en go-kart. Litt mer lubben, bra komfort, stille, men ikke like kvikk og kvass som Teslaen. Nei, og så må du jo bestemme deg for et kjøreprogram. Du må velge Sport Plus for å få full effekt. Her har du det hele tiden, liksom. Litt mer omstendelig. Bakseteplass, for eksempel. Her sitter man i fosterstilling som voksen. Ikke veldig bra. Ikke lårstøtte, og ikke plass til føttene. Ja, og så her har du veldig god plass baki. Rett og slett. Og så er det veldig romslig og luftig følelse. Lyst og trivelig, rett og slett. Bagasjerom. Bagasjerom. Her tror jeg faktisk denne her har et ganske stort fortrinn. Du har jo de der skjulte rommene. Du har et kjemperom under bagasjeromsgulvet, og så har du faktisk en 85 liter i fronten også. Ja, og det er genialt, og det er egentlig katastrofe at den bilen ikke har det, synes jeg, at den ikke har det skjulte gulv og frunken foran. Det er jo en ren elbil, så hvorfor ikke? Nei. Rekkevidde, pris? Den her bruker jo nesten ikke strøm, det er jo helt latterlig. Den har jo det minste batteriet, men går jo faktisk 10 mil lenger, og vel så det. Dessuten så lader den jo veldig mye fortere. Long rangen har jo ikke den raskeste ladehastigheten av Teslaene, men det er fortsatt 190 kW, og så er det jo verdens enkleste lading. Bare plugger i kontakt, akkurat som det gjør med støvsugeren. Men her har du battery swap. Hvis du bor i nærheten av en av de 3 stasjonene som finnes nå, så er det jo kjempestort pluss. Men du må leie batteri i tillegg. Ja. Den bilen her koster 465 000 kroner cirka. Den her koster 492 000. Men der må du jo betale, som du sa, for batteriet. Par tusen i måneden cirka. Par tusen i måneden for det store batteriet. Da har du jo litt over 50 mil, og så har du 1399 for det minste batteriet. Da får du riktig nok 200 kWh i måneden i strøm. Og hvis du da bor i nærheten av en battery swap, så får du jo plutselig veldig raske stopp da. Pluss at du kan oppgradere batteriet senere. Ja, det er en stor fordel at når det kommer ny batteriteknologi, så får du det siste og det friskeste hele tiden. Så hvilken tar du med hjem? Jeg tror jeg må gå for rekkevidde, rask lading og kjempebra skjerm og veldig enkel brukervennlighet, rett og slett. Ja, og jeg er enig med deg. Vi må dele bil. Jeg faktisk går for Tesla nå. Rett og slett på grunn av bagasjeromsplassen, av det lille ekstra du har bak og foran. Ja, jeg er faktisk enig. Og kjøreegenskapet litt morsomme, selv om jeg er ikke så opptatt av å ha en sportsbil. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Hvis du likte videoen, trykk gjerne på like. Hvis du har noen spørsmål, hvis det er noe vi glemte i videoen, skriv gjerne i kommentarfeltet. Vi prøver å lese og svare alt vi kan. Og så ses vi neste gang. Hva skjer?
Ja, vi er ferdige nå, Ludvig. Arbeidsskikkingen din er over, så Hæ? du kan bare gå. Takk. Allerede? Ja, ha det.